Hallo folkens, hjertelig velkommen tilbake til min kanal, og velkommen til en helt ny video. I dag er jeg her igjen sammen med Sharu. Hvordan går det? Det går bra. Sikker på det? Jeg er ganske sikker. I dag skal vi gjøre en challenge i samarbeid med Coolstuff.no, så takk til dem for at vi fikk gjøre det her. I dag så skal vi gjøre hot sauce-utfordringen, som er en blanding av 12 forskjellige sterke sauser. Og vi gjorde litt research, og den første heter da bacon sauce, og det er sånn vanlig. Det er ikke syvende. Nei, det er ikke nydelig liksom. Men den sterkeste, jeg har 1200 Scoville, og den sterkeste verden er på sånn 2,2 millioner eller noe sånt, så det kommer til å bli dritsterkt. Jeg har såret på løpet av det, han også, så vi kommer til å slite jævlig. Vi har is. Åh, jeg gruer meg. Jeg hater sterke ting. Jeg tåler sterk liksom, men jeg tror ikke jeg klarer det sterkeste her, altså. Ok, vi bare setter i gang. Ok, utfordring 1 heter Your Bacon Me Crazy. Ok, og så er det Ass Kickin' Bacon Hot Sauce. Så du vil at vi skal putte det der på en teskje? Ja. Er ikke det litt mye? Ikke det saken, full teskje. Nei, men åh, fy faen, det ga meg mye mer, jo. Aha. Det stikker dritt, mann. Det gjør det, ass. Det lukter faktisk ikke det, jo. Er du klar for det? Vi gjør det 3, ikke sant? Ja. 1, 2, 3. Åh, fy til helvete, det er sykt. Nei. Det er sykt på leppa, bror. Nei, jeg fikk litt på leppa. Det var ikke så ille. Åh, jeg synes det. Det her kan sammenlignes med sånn sterk kebab. Ikke ekstra seg, men sterk kebab. Åh, det syr noe jævlig, mann. Jeg er en jævla Nummer 2, mine damer og herrer. Den er her, og den heter her står det Challenge 2 Awesome on Shrimp and Rice Ass Kicking Chili Lime Hot Sauce. På 3? 1, 2, 3. Den her var jo mildere enn alle. Ja. Den her var mye mildere. Ja, den var det. Så her er Ass Kicking Spiracha. Spiracha! Your Dear Fry Secret Weapon. Den er laget av jalapenos, sukker, salt. Ok, nummer 3, er du klar for det? Ja, bror. Men her skjer det svære sterkere, da. Ja, la oss gjøre det. 3. Ok, greit, vet du hva, vi har kommet til det punktet. Det er ikke sterkt når du får det i deg, men sterkere kommer krypende. Krypende, bror. Men jeg spiser ikke nå fordi det er sterkt, men fordi det smaker dritt. Challenge nummer 4. It's Mardi Gras somewhere. Ass Kicking Calhoun hot sauce. Kick your ass hot, står det. Kick your ass hot. Det går bare Quattro, bror. Det er noe da stress. Quattro, bror. Riktig. Den her er det habanero. Åh, habanero. Jeg har prøvd det før. Det er sånn 400 000, men det er med vann også, så det temper skikkelig. Ja, det er habanero. Det er habanero. Da skjer den på. Nummer 4. 3. Ferdig. Den var litt god. Den var ikke så sterk den heller. Nei, jeg synes den andre var litt sterkere. Jeg synes den andre var sterkere da jeg prøvde den til halsen. Men det der satt den seg i halsen. Ok, da er vi på neste rad. Ass Kicking Original Hot Sauce. Hot Sauce. Raw Sauce. Da la oss ta habaneropepper og litt vann. Ok, nummer 5 av 12. Jeg må bare se, når du gjør det her, liksom lar du det ligge på tunga før du sørger det. Nei, for jeg har det på tunga, det smaker litt på det, også det er sørgelig. Jeg tar på tunga det. Får du det? Jeg skal gjøre det. Åh, klar, ferdig. Det er nok stille. Nei. Det kommer litt på tunga, jeg merker at det smyger seg innover. Ja. Det blir sånn. Nå kommer det. Jeg har det fint, ass, men det var litt sånn kick den her, ass. Det var det. Ok, oi, den her er morsom. Nei, det er den gøy. Nummer 6 heter så mye som Challenge 6 Horse Radishy Ass Kicking Wasabi Hot Sauce. Ok, wasabi, nå begynner vi å komme oss inn liksom japanske territorium, ikke sant? Den er laget av habanero, jalapeno og wasabi. Jeg har aldri smakt wasabi før. Tror ikke jeg gjør det. Ok. Den her er ganske mye på, faktisk. Dette er den. Nummer 6. Ok. Klar? Her var den andre før. Klar? Klar, ferdig. Jeg har mye. Ok, kameraet sluttet å filme, jeg vet ikke når du sluttet å filme, men jeg tror vi fikk med forrige. Tror du? Hvis ikke så gjorde vi den forrige. Ja. Nå må jeg si det. Nei, jeg gjør ikke det. Så det er ikke veldig. Nå er det dritt, sånn da. Da må jeg si hva den heter nytt, da. Så der er Ass Kicking Roasted Garlic Hot Sauce, men nummer 7 av 12. Og den neste så står det Hot Sauce from Hell. Så nå er vi ute av Ass Kicking-serien. Er du klar, eller? Ja. For Stipsen? Ja. 3. Åh, det er en dårlig magen. 3, 2, 1. Ok, ja, jeg kjente den her. Jeg går helt løs på isen ennå, så jeg tror vi skal komme til å begynne med de fire siste, ass. Ok, numero... 8! Nå er vi på... Nå er vi den siste på linje 2. Den heter Fire Up Your Breakfast Burrito. Ok. Hot sauce from hell. Jeg forventer den her skal få til å... I hvert fall få noen tårer. Åh, er det ikke beskjed? Er du klar for det her? Nei. Er vi ikke? Er du klar? Det. Nummer 8. 3, 2, 1. Den får å være. Ja. Er du klar for å begynne, eller? Det er siste 10, var det ikke? Liksom siste de 4 siste. Ja. Og der er den her. Hva heter den? The hot sauce from hell, devil's revenge. Så nå skal djevelen ta hjem på oss. Det er habanero, så du sa. Så er habanero... Fy faen. Er du klar? Gå for det. 3, 2, 1. Ok, det som var med den her, ikke sant? Den var ikke sterk når du tok. Jeg skal prøve å komme gjennom hele challengen uten is. Den her er sterk, mann! Prøv å holde straight face nå, liksom. Nei. Ikke? Du klarer ikke? Brenner det i øynene dine? Nå er vi tilbake på ass-fikken. Jeg begynner å bli litt svimmel, jeg. Jeg merker den, ja. Fittorre. Sånn er jeg bare noen sånn småsummer, sånn. Ok, så neste. Den er gul, jo. Ass kicking ghost pepper. Hot sauce. Det er ghost pepper, rett og slett. Og her står det at det er but eulokia peppers i den. Jeg hørte det er sterkt, ass. Det eneste som er i den. Ja, det er gulrøtter i den. Carrots. Jeg kjenner jeg begynner å produsere litt mer slimme, ass. Ja. Skal vi bare gå for det? 3, 2, 1. Det føles som det er fra hvert åndedrag jeg tar. Så bare brenner tunga med mer og mer. Du har klart det bra, ass. Jeg har klart meg ganske bra, men jeg føler jeg skal slite på de klotteste. Jeg kan denne, liksom. Nei. Au, f***. Hvor skjedde det? Jeg stakk skikkelig. Ok, så nå er lyset og kartposisjonen litt annerledes. For at kan vi denne som måtte bytte batterien. Kan jeg skal videre. Om jeg klarer meg bra på den her, så skal jeg ta en stor spisesyn på neste vekketesje. På den siste, altså. Jeg tror jeg gjør det, ass. Det er en gang i hodet. Jeg tror jeg gjør det, ass. Fy helvete, da skjer det på. Numero 11. Her står det. 11 på spansk. 3, 2, 1. Blast off. Ass blaster, hot sauce. Nå er det ikke ass kicking, det er ass blaster. Blaster. Bomblaster, ja. Nest sterkeste. Du har oppi flere 100 000 Scoville. Kanskje oppi 1 million, jeg vet ikke. Klar? Ja. Ferdig. Å fy faen. Ok, det her bak. Det går en varm strøm gjennom kroppen min nå. Sånn ikke deilig varm strøm, men sånn lavafontene. Hva hvis vi sier? Du finner den største skjea som finnes her. Største skjea? Største skjea. Ok, you might see you. Ok, greit. Og du kan ta så mye du vil på skjea. Jeg tror jeg har store baner. Jeg tror jeg sier det, ass. Jeg kommer til å angre på deg, jeg ikke? Fy faen. Det er den største skjea her hjemme. Ja, bro, jeg gir faen bare putt på det du skal putte på. Spontaneous combustion. Jeg søkte den her i går. 1,2 millioner Scoville. Det er vondt å snakke. Jeg kommer kanskje til å angre på det her, ass. Men vi prøver. Baror! Gjort i kamera. Det er ganske mye opp. Men tro meg, det er ingenting for den her, ass. Nei. 3, 2, 1. Du klarte det, da. Nei! Fy faen. Vent da. Jeg skal prøve å holde skjeftet. Fy faen. Vent da. Vil jeg ta is, eller vil jeg ikke ta is? Bro, jeg skjelver, altså. Dette skal bli så godt. Det var himmelen, altså. Jeg føler det blir sterkere når jeg spiser isen, mann. Nei, folkens. Den her jævlig utfordring. Hvertfall den siste der, altså. Ja. Ikke prøv deg hjemme, og ikke ha en dum som Sharu. Det her hjelper jo ikke. Nei, det gjør ikke det. Fy faen. Henning, det brenner som en helvete. Måten knuste misvinnet på. Det brenner i gaven også, mann. Jeg legger, bror, jeg tror jeg... Nei, faen. Å, fy faen. Å, fy faen, bror, jeg trenger vann, ass. Jeg trenger vann, ass. Hele greia vondt i magen, mann. Åh! Er det ille? Er det ille? Det er dritille. Åh! Er det ille, eller? Åh, det er så sump av meg, mann. Du vet det er ille når man må i do. Forresten, jeg får nytt dosettet, ser du det? Ja, jeg ser det. Det er ikke fint. Han øret det forrige. Vent da. Lykke til. Ok, der gikk jeg ut, gutta. Sharu sitter legit inne på badet mitt og spyr. Jeg har tatt yoghurt rundt hele munnen. Fy faen, det er helt jævlig. Ikke gjør det her. Eller, gjør det hvis det er lettest, liksom. Da kjøper du den. Men ja, gå og sjekk ut hva Coolstuff har på nettsiden dem, så mye kult der. Ja. Sår? Her var det? Det føles ut som jeg har masse kutt innvendig i innvollene mine. Har, da, ikke sant? Og at det er åpne sår, og bare chillen bare... Sette spor inni magen min, hva faen, altså. Men ok, Sharu, hva synes du om utfordringen? Det var greit, helt til siste delen, men... ja, fy faen, jeg er fremdeles var med kjeften, altså. Nei, det var ikke noe chill, men jeg vil takke dere for at dere så på denne videoen her. Husk, folkens, følg Sharu på Instagram. Første link i beskrivelsen. Åh, ja. Faen. Vi ses igjen i en annen dag, folkens. Vi snakkes.